Aren't they afraid? Nå er det kung fu. Jeg tror ikke! Hva legger jeg? Du også? Jeg legger ikke. Badum! Pentakill! Kom her, attack meg! Attack meg! Attack! Rondai! Rondai! Jeg legger! Kan du mikke? Det gjorde ikke, det skulle ikke gjort. Spiller det. Vi trenger nå, vi trenger... Mikk! Mikk! Er du gæren? Vi har jo ulti, jo. Gutta. Har du ulti? Ja. Mikk! Jeg traff henne, jo! Nice! Ace! Men da tar vi den, da. Jeg trenger den! Kevin! Kevin er der, King of KV. Jeg stoppet, jeg vil ikke ta kille. Somebody! Hopp på! Hopp på! Hopp på! Ok! Å, jækla, da er det med for det, da. Ikke løp, faen! Hva er det sier du? Jeg healer deg, faen! Au! Bro! Åh, jævlig mange! Hva sa man sånn? De lurte meg, jævlig nød, ass! Oh my god! Hva skulle vite deg? Nei! De lurte meg! Nei, det er første del. Gang da, lille! Gang da! Hei! Jeg løper bak! I need! Push! Nei, jeg sa det! Jævlig gikk! Man! Healer deg! Attack! Ta fitte her! Faen, Andre! Nei, ikke det! Gå på! Jeg står på vel! Ja, skjold! Hopp inn, jump in, Andre! Gjør skjold! Heal! Kom ikke først, da! Mek, jeg gir deg shield. Go! Ah! Nei! Sexy! Oh! Fast, you won! Oh! Alle sammen står med meg! Ikke! Kevin! Hva? Hva vil du? Ah! Ah! Hei, Massa! Old name! Mekken! Go! Hvis jeg dør nå, så ler jeg. Du får feil over på minion. Oh, thank you! Mekken! Fuck! Løp! Nei! Nei! Løp! Achoo! Mekke! Jeg vil ha han! Kille deg. Takker han meg? Går du på meg? Faktisk! Storkjæring, ass. Hun hoppet litt. Faen da. Du synes det er gøy, ass! Jubelein lus. Hva skjedde? Hva gjorde han? Jubelein lus. Yeah, ass! Ekte neger! Ta Nasus! Nasus skal pushe bot, ja. Han er slaven min.
Jeg tror du er enig mot han, eller? Få se da. Få se skills. Hvorfor smule? Jeg klarer det ikke! Gå, gå! Hva skal du gjøre? Jeg vil gå! Hæ? Gå på! Nei, jeg dør, jeg dør, jeg dør! Hva er det? Går du til å ringe da? Å ja, å ja! Nei, jeg dør, jeg dør! Løp! Vi må da hjelpe meg! Johnny! Hjelp meg, faen gutta! Ok, du skal... Hva er det oppe da? Bana? Jævlig! Nei! Vent, hold i lirken der, det kommer! Oh fuck, oh fuck! Hva faen? Oh fuck! Jævlig ondt, hva? Jævlig. Jeg tror bare det er mye. Hei, Tony. Nei, Gareth. Attack, attack! Kevin, nei.